For at vi skal få riktige størrelsesforhold og proporsjoner på skulpturen vår, skal vi sette inn noen skruer. Disse skruene blir våre referansepunkter, slik at vi kan kontrollmåle og sjekke at skulpturen vår får riktige mål. Det første vi gjør å bruke en skrue og en linjal med hull i. Jeg trer skruen gjennom hullet, slik at linjalen henger fritt på skruen. Denne fungerer da som en rettesnor, slik at vi kan tegne inn loddrette linjer på skulpturen. Jeg holder linjalen midt på skulpturen og tegner en linje hele veien ned til halsgropa. Deretter snur jeg skulpturen og tegner en linje ned bakhodet og nakken. Til slutt legger jeg linjalen oppe på hodet og tegner inn streken slik at linjene foran og bak møtes. Se på bildet av deg selv i profil, eller kjenn med hånda dersom det vanskelig å se. Du vil se eller kjenne hvor overgangen mellom hodeskallen og nakken er. Det en karakteristisk kule på kraniet. Her kan du sette et merke på skulpturen din. Deretter stiller du inn passeren på målet i skjemaet etter punkt 1, og setter passeren i nakkepunktet. Så tegner du en bue ned på begge sider av hodet. Still så inn passeren på punkt 2 i skjemaet. Sett passeren midt på skulpturen på linjen, og tegn inn en bue på begge sider av hodet. Det vil da dannes et kryss der linjene møtes. Finn frem skruer og sett de inn i punktene på begge sider. Sjekk skulpturen forfra og ovenifra at de plassert riktig i forhold til hverandre. Ser de riktig ut, presser du de helt inn. Vi skal nå plassere referansepunktet i panna. Still passeren på målet i skjema punkt 3, og sett passeren i punkt 1 på skulpturen din. Her ser vi at jeg må bygge ut panna for at målet skal stemme. Dersom passeren ikke får plass, betyr det at det for stor panne, og du må ta vekk leire. Jeg bygger på med leire og sjekker med passeren at det stemmer. Deretter jevner jeg ut overflaten med metallskinnen og tegner inn en bue på begge sider, slik at det dannes et kryss der. Så setter jeg en skruen i krysset. Til slutt stiller jeg en passeren på punkt 5 i skjemaet og tegner inn en bue fra begge sider over hakespissen, slik at det dannes et kryss. Jeg setter så inn en skrue her også. I det siste referansepunktet mitt, mellom øynene, måler jeg på meg selv avstanden fra haken til neseryggen. Man kan kjenne et lite hakk der overgangen mellom nese og panna ligger. Målet overfører jeg så til skulpturen, og tegner inn dette punktet. Her må jeg da grave meg inn litt, slik at spissene på passeren treffer overflaten på leira, og du får tegnet inn krysset. Still så inn passeren med målet i referansepunkt 4 i skjemaet, og tegn inn buen på begge sider, slik at det dannes et kryss. Til slutt setter du inn skruen. Nå alle referansepunktene på riktig plass, og du kan bruke de for å kontrollmåle avstander mellom de forskjellige delene i ansiktet og hodet.